from the paradise. Et paradis et sted som hvis eksistens positiv, harmonisk og tidløs. Jeg føler absolutt at det var verdt å være med på Paradise Hotel i år. Det kunne ikke byttes ut i en sum penger egentlig, i det hele tatt. Jeg har møtt mennesker jeg aldri ville møtt om jeg ikke hadde vært her. Jeg har fått opplevelser jeg aldri ville fått i hele mitt liv om jeg ikke hadde vært her. Og jeg har møtt en gutt jeg aldri i hele mitt liv hadde møtt om jeg ikke hadde vært her, som jeg faktisk har blitt kjæreste med, trodde eller ei, inne på Paradise Hotel. I paradis det bare fred, velstand og glede. På Paradise Hotel så har jeg hatt en opplevelse som ble mye villere. Mye mer følelser enn jeg trodde det skulle bli. Det har vært som en berg-og-dalbane. Paradise Hotel syndernes paradis. Det et fristed, men også en arena for spill. Og hvis man vil overleve, må man alltid tenke to trekk frem. Eller jævla ass. Hva har du pisset på meg? Fordi du tenker 100% spill. Dumme faen. Jeg visste at det var jævlig dumt at du var konge. Er det så jævlig urettferdig? Kan du ikke tenke på de andre som kommer inn her? At alle vil være her? At alle vil være her? Du her nede. Jeg her oppe. Det at jeg kanskje spesielt har vært litt sånn avvisende mot nye mennesker, har jeg også vært veldig bevisst. For jeg vil ikke bli splittet fra Camilla. Plutselig så går det opp for meg på en måte at shit, jeg i finalen i Paradise Hotel. Og så får jeg litt gåsehud og bare shit, hva skjedde egentlig? Velkommen til den aller siste seremonien. Det ingen sjanse i helvete for at jeg slipper den kula da. Jeg har selvfølgelig kjempelyst til at jeg og Miguel skal gå seirende ut av denne finalen. Velkommen til Paradise Hotel.